Det er ikke uvanlig at Forsvaret sitt redningshelikopter lander på Stavanger universitetssykehus. Men i dag var oppdraget å glede pasienter og pårørende ved barneavdelingen. For barn som er innlagt på sykehuset er det viktig å ha opplevelser å se fram til, og som de kan snakke om og dele med venner og familie. Jeg synes det er helt fantastisk. Han gleder seg veldig, og det er godt de har andre ting å tenke på enn at de er syke. Wenche Rørheim Nilsen er mor til Vegard på 6 år. Hun hadde ikke tenkt over hvor mye sånne avbrekk betyr for familier med syke barn, før hun sto i situasjonen selv. Vaktlaget på redningshelikopteret fløy 3 turer for at flest mulig av pasientene skulle få fly over husene sine. De fløy blant annet over Hafrsfjord, Sandnes og Rennesøy. For 330-skvadronen begynner dette å bli en tradisjon. Flere på vaktlaget i dag har vært med helt siden første gangen i 2003. De syns det er en god tradisjon, og kaller det et lite tiltak som betyr mye. Kjempegøy, kjempespennende og givende for både, ikke minst for de ansatte, og for ungene, vil jeg tro. Det virker i hvert fall som de har hatt det gøy.